dag 50 av lockdown. Og nå kan jeg gjøre noe som jeg ikke har gjort på, ja, 50 dager. Det er å gå ned på stranda. Sjekk igjen. Her jo denne Maracas-restauranten. Det et gulv under her. Og nå går jeg faktisk i sand, og jeg ikke alene. Det var ganske mange flere enn meg, så lengte jeg til å stikke tæra i sjøen. Har vi ikke vært på en stund, nei. Es bien? Fantastisk, og lo mejor, eh? Ja. Nydelig. Til og med spanjolene synes det var nyte det. Trodde jo egentlig at nå kunne hele familien gå sammen, men sånn det ikke. Barn må være ute med en voksen. Maks en time mellom 12 og 19. Og så kan da den andre voksne være en time enten mellom 7 og 10 eller 20 og 23. Det er jo spesielt. Så helt fritt var det ikke. Men uansett, deilig å komme seg ned hit da. Sommerværet har kommet. Så det er bra. Håper alle har det fint. Og at livet og økonomien er på vei opp igjen. Her tar nok det en stund. Men. Må hive av skoene. En ting som jeg har tenkt på, det er hvor lang tid det tar å snu på ting som har gått nedover til å gå oppover igjen. Og mye av grunnen er jo at det er flere runder med myndigheter som skal inn. Sånn så når jeg gikk konkurs med to selskap, to av jeg tror det var 15. Så er det... Nå er det rett over et år siden. Det føles jo som 2,5 år siden eller noe sånt. Akkurat så det går i slow motion etterpå. Men mye av driten da, det er jo at... han som ble satt til å håndtere nedstengningen, bostyrer, han... gikk og låste ned kontoene i de andre selskapene. Og nå er jo da flere av de under konkursbehandling. Så det er jo klart. Et selskap går jo konkurs når kontoene blir stengt. Akkurat som en menneske vil jo dø om du syr i en munn. Så da er det jo en ganske langvarig prosess. Og når du har flere konkurser, så er det ikke bare vanlig konkursbehandling. Da skal de lure på om du har gjort noe kriminellt, og så blir det politi, og så blir det alt mulig. Og jeg har hørt at det kommer til å bli arbeidstilsynet og forskjellig sånt. Jeg har ikke merket noe til de ennå, tror jeg. Men at de har kommet på banen. Selvfølgelig mediene da,
siden jeg hadde et profilert selskap. Så oppi alt det her da, så det jo tungvint å holde fokus. Det krever mye å holde fokus på rett sted så den kan komme seg opp igjen. For bare den ikke blir liggende nede, så kommer den jo opp igjen. Den må bare fortsette å reise seg hver gang den blir trødd ned igjen. Men det slitsomt når det så mange ledd i det negative. Så det. Men nå da, så det veldig mange som skal gjennom det samme. Ikke av samme grunn, men på grunn av denne her influensaen som de valgte å stenge ned hele verden for. Så nå det ekstremt mange som skal gå konkurs. De vil jo selvfølgelig få en mye lettere behandling, siden det så mange av de. Og alle vet jo hvorfor. Og fordi at myndighetene sa de ikke fikk lov å... Altså, myndighetene sydde igjen munnen på bedriften. Og har ikke lov å gå på jobb. Og hvis du hadde sneket deg på jobb, så har du ingen kunder, for de er jo ikke på jobb de gjelder. Så det mange skal gå konkurs. Og så det sikkert mange som gjør sånn som meg. Tyner seg gjennom det. Sånn som en gang det ikke var nok penger til lønn, så lånte jeg en 500 000 på huset for å kjøre lønn. Og det gikk fint det, men jeg vet jo nå at sånne ting bør jeg ikke gjøre. Jeg har alltid utsatt meg selv for risiko. Verna om de ansatte, sånn som på slutten nå, så var det jo jeg selv som ikke fikk lønn, alle andre fikk lønn. Sånn må man ikke gjøre. Det er ikke lagt opp til at du skal offre deg, for det er ingenting å hente på det. Og de ansatte er jo sydd opp med sikkerhetsnett, men eier og leder er ikke det. Dette var sånn jeg ikke visste den gangen. Og sånn som nå da, så er det nok mange bedrifter som egentlig sleit i utgangspunktet. Som nå tviholder på eksistensen sin. Og så går det kanskje i mai. Men så kommer juni, så skal du betale feriepenger. Og de har du egentlig brukt på å overleve. Og hvis du greier feriepengene, så er det moms, og det har du i hvert fall ikke til, sant? Altså, det er mange som skal gå over ende ennå. For mange klarer seg litt av stund. Og så er det små og mellomstore bedrifter som går hardest utover. Og aller hardest går du utover de som hadde investert i disse selskapene. De som hadde spart opp, jobbet og stått på i flere år, investert alt de hadde og all tida si. Så da blir det nok, også for de, ganske bittert å føle at ting går til helheimen. Noe uforskyldt, fordi at noen bestemte at deres bedrift ikke var viktig nok til å holde åpent. Og sånn så her skal du ut og klappe hver dag kl. 8 for de som får lov å gå på jobb og motta lønn for det, mens du selv sitter inne og ikke får lov å jobbe, og arbeidsplassen din går over enden og forsvinner. Og dette skal han sitte inne og klappe for. Det er helt absurd. Jeg har vært ute og klappet jeg også, men det er jo for å være med og vise folk at vi er i livet. Jeg synes det er en prestasjon, jeg. Overleve 50 dager nedstengt. Så det. Nei. Men på min egen del så er det jo en fordel
at nå er over et år siden jeg gikk konkurs. Jeg har hatt et år på meg på bearbeide og snu hodet. Jeg var jo faktisk på i gang med saker og ting når koronaen slo inn. Hadde noen ansatte på vei inn og hadde endelig fått opp aktivitet. Men nå så jeg brukte denne koronaperioden sammen med veldig, eller jeg trodde jeg filmet hun. Det gjorde jeg ikke da, men det var det. Nei, nå har jeg brukt tida på å få på plass løsninger som gjør at jeg kan skalere igjen, jeg kan bygge igjen. Uten at jeg trenger så mye folk. Og det tror jeg er veldig smart fremover. Finne ut hvordan en kan bygge verdier uten at den er så avhengig av å ha et kontor hvor det sitter folk dag ut og dag inn. For sånn så 9/11 og de flyene som ødela noen bygninger. Da ble det flyplasskontroller, sikkerhetskontroller, midlertidig. Det 19 år siden. Og de har ikke forsvunnet enda. Dette her med lockdown, det fungerte jo så bra. Folk var jo takknemlige for å bli låst ned. Så jeg tror at det kommer til å bli mer av. Og folk verden over har latt han i smitte etter og forskjellig. Kommer sikkert til å bli tatt i bruk. Så det blir nok mange nye forretninger rundt dette med å tilby løsninger for hjemmekontor. Og hjemmeundervisning. Men så ligger det utrolig mye kraft i å finne ut hvordan du kan skalere innsatsen din uten at det er mennesker som trenger å være med og gjøre den samme innsatsen. Og med den teknologien vi har nå, så er det fullt mulig. Men en av de viktige tingene da, det blir å bygge nettverk. Så for eksempel på LinkedIn så hadde jeg 640 forbindelser når vi gikk inn i denne krisen. Nå er det ca. 2500, så det 4 ganger. Så, og de 2500, eller de nye da, det er bare folk som jeg har sila ut som veldig interessante med tanke på de produkter og tjenester som jeg og mine partnere har å tilby. Så der har du skalering. En når ut av andre på en effektiv måte. Så det er sånne ting som blir interessant fremover. Fordi verden kommer til å være annerledes enn han var for 50 dager siden. Han går ikke rett tilbake igjen. Det er ikke sikkert han kommer tilbake engang. Ikke til akkurat samme setting. Oh my god, dette var deilig. Jeg er ute og vasker sandalen litt. Fy faen, det er bra godt. 50 dager, du. I leiligheten. Det er jo ikke riktig. Ok. Tenk på å bygge nettverk.
Jeg har noen helt fantastiske lærdommer der. Så ta gjerne kontakt hvis det er interessant, skal jeg vise deg. Ok. Snakkast.